Yeah. Yeah. Det er Chem. Jeg måtte bare bruke den biten her, altså jeg går på dab. Alle trenger penger, noen mer enn andre, noen selger sjela si for dritten. For dem er desperate, kjenner folk som kjenner jaget. Slenger på seg en maske, løper inn i banken og raner. Legger alt i planer, noen selger brunt for 100 lappen. Og du kan bli drept for 100 lapper, har jeg i hvert fall hørt noen 100 ganger. Mulig jeg fikk feil info, men jeg kunne ikke ha gitt mer faen i en sum jeg ikke trenger å huske. Jeg har ikke ønske om å drepe noen, eller at noen dør. Men visse mennesker dreper folk bare for å kunne fø seg sjøl og familie. Noen måker penger som snø, mens andre måker snø eller vasser opp i mø. Det finnes folk som lager mat og klær, så vi skal betale litt mindre. Får ikke nok spent til å føle seg skjært. Vi kaster bort det vi ikke spiser, klager over priser. Kjøper masse dritt vi ikke trenger. Men én ting er sikkert, alle trenger penger. Noen sier flus, noen sier spendtrekk. Noen kjøper seg et hus, bare skriver ut sjekker. Noen payer deg cash, andre payer med kredit. Men én ting er sikkert, alle trenger penger. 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 Verden er ikke rettferdig, ikke alle du møter på ferden kommer til å spille korta sine ærlig. Noen damer faker sine orgasmer for å slippe å gjøre noe særlig. Bare finner seg en rik mann rett før han er ferdig. Noen selger kroppen sin, noen på en film. Andre gir fra seg spenna sine til en ordentlig pim. For verden går ikke rundt uten gryn. Noen skulker jobben, mens andre folk mister jobben sin. Noen går på sos, jeg har vært der et par ganger, greit. Kanskje et par ganger mer, men ikke alle har den sjansen. Overalt så skjer det masse, men overskriftene skriker ut, så dem kan selge ut alle avisene sine den dagen. Dem må også få en litt. Ingenting i verden er gratis, alt har sin pris. Det aller meste kan kjøpes, i hvert fall som regel. Men én ting er sikkert, alle trenger penger. Noen sier flus, noen sier spendtrekk. Noen kjøper seg et hus, bare skriver ut sjekker. Noen payer deg cash, andre payer med kredit. Men én ting er sikkert, alle trenger penger. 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 Yeah.